Vår første medalje på 16 år i 15 kilometer for herrer var det Simen Hegstad Krüger som stakk av med sølv. Med meg i dag så har jeg Esten Oseter, velkommen til deg. Takk. Og Martin Nyenge, velkommen. Takk for det. Esten, med dette sølvet så viste Krüger at dette gullet i skiathlon ikke bare var en tilfeldighet. Det er det ingen tvil om. Men når du sier det der med 16 år, så skvatter jeg nesten, fordi det har jeg ikke tenkt på i det hele tatt. For dette har jo egentlig vært en periode hvor vi stort sett har gjort flott i herrelangrenn. Enten så har vi hatt Peter, og han har fiksa det. Eller de siste årene har vi jo hatt en veldig bra bredde i toppen. Og det var jo det vi så i dag også. Altså tre av de seks førsteplassene er jo fantastisk på alle mulige vis. Så dette var en veldig, veldig god dag. Hvorfor har det tatt hele 16 år da med en medalje her, tror dere? Ja, det er vel litt med at, som det blir sagt her, at Petter Northug har jo tatt med de medaljene som har vært de siste årene, for de norske og også for andre nasjoner. Men han har jo først og fremst tatt det i fellesstart, og det har nok vært da en desanke som med individuell start som han ikke har tatt det på. Så det var litt på tide da at Simen kommer her og at Simen kommer inn og melder seg litt på at vi har flere som kan vinne distanse i den nye mesterskap. Men Martin, vi må jo introdusere deg på ordentlig for de som kanskje ikke vet hvem du er. Du er langrennsløper, og i 2015 så hadde vi denne saken på trykk. Ukjent nordmann overrasket alle da Jonsrud Sundby sikret sammenlagsseieren. Og der skrev vi at den aller største overraskelsesmannen i Lahti var den ukjente norske løperen Martin Løvstrøm Nyenge, som ble beste norske løper på en fjerdeplass. Og du vant også Skandinavisk Cup sammenlagt sesongen 2015-2016, men hvordan går skikarrieren nå? Nei, det er jo irriterende nok da, så er jeg fortsatt fjerdeplassen fra Lahti stående som beste resultat da. Så det er jo mål om å komme seg opp på den pallen og få bedre bestenotering da. Det går litt opp og ned, men det har vært litt sånn, fjordsesongen var litt tung, og i år så har det liksom ikke vært helt stang inn, så det går litt opp og ned, men jeg håper at vi får inn noen gode resultater. Og hvor høyt sikter du da? Nei, det er jo mål i år, var jo håret nok med OL, og det gjør jeg, så jeg velger å ha mål om VM neste år da. Spennende. Tilbake til 15 kilometer. Martin Jonsrud Sundby fikk ikke sitt etterlengtede individuelle OL-gull heller her. Det var dette han hadde siktet seg mest mot, og det var her han hadde kanskje sin største sjanse. Og det er ingen tvil om at han er skuffet, Esten. Han er veldig skuffet, men samtidig så ser han jo at han presterer så godt som han kan prestere. Han snakket jo mye om det etterpå, at dette var et maksimalt løp fra hans side. Det beste han har gjort siden de tre siste sesongene. Og da er det jo på sett og vis fair og greit. Altså når du har gjort det og vært såpass konsentrert om en distanse som han tilsynelatende har vært, nå tror jeg egentlig at femmila er en større sjanse jeg da, men det får vi se. Så er det bra nok. Altså da er du ikke god nok, og det er jo til å akseptere. Altså du kan godt være lei deg og sånn, men det er noe annet hvis du mislykkes i et mesterskap. Nå har han egentlig lykkes i et mesterskap uten å vinne, og det er noe helt annet. Til NRK så sa han at han er kritisk til sekundering og at han ikke følte seg så velinformert. Og da sa han også det at jeg trodde jeg kjempet mot Krüger og Holund om de to siste medaljene. Jeg visste ikke at det var en russer der. Det var dødskjipt å se at han var foran i mål. Men jeg tenker, skulle ikke han gjort sitt beste uansett er foran? Jo, jeg tror det er sånne uttalelser som du angrer deg litt på etterpå, for det er liksom ikke verdt det å begynne. Man kan godt sikkert diskutere sånne ting internt, men det høres jo ikke så veldig ålreit ut etterpå. Eller gjør det, Martin? Det er jo litt sånn i kampens hete, når man kommer inn med adrenalin, så sier man mye rart, man er skuffet. Det er noe man har jobbet lenge mot, og jeg tror kanskje at han, hvis han ser litt tilbake på det, så har han nok gått så i kjelleren han kan, og er kanskje det en av de få gangene han kommer til å huske når han ser tilbake på karrieren, at han var dypt sliten da. Ja, for er det en litt sånn dårlig unnskyldning, hvis man kan kalle det en unnskyldning? Ja, jeg vet ikke, det er vel litt sånn han leter vel kanskje litt etter noe å unnskylde seg med, men
Jeg tror nok han er skuffet over at han ikke får med seg en medalje og at spesielt gullet glipper litt da. Det var jo bare 1,9 sekunder han mistet medaljen med, så man kan jo forstå at det er surt. Noe annet som har vært oppe i dagen i dag, det er jo denne Tour de Ski-forbannelsen, som da ble brutt med Colonia som tok gullet i 15 kilometer. Er det en sammenheng der, tenker dere, med de utøverne som går Tour de Ski og som ikke gjør det bra versus det motsatte? Det kommer helt an på hva man gjør etter Tour de Ski, altså hvor lange rolige treningsperioder man får, hvordan de nasjonale mesterskapene er, og det, der er det jo litt spesielt hos oss da, hvor noen er inne i en uttakskamp, ikke sant, og det er nødt til å prestere etter Tour de Ski, mens de egentlig burde ha trent. Det er ikke så veldig heldig. Og så skal det jo sies at Martin presset seg jo i Tour de Ski, for han kommer jo fra en sykdom. Og han, ja, de lurte vel egentlig på om han ikke burde stå over på grunn av det å få en bedre behandling. Nå gikk det jo fint, ikke sant? Han kom jo i god form, men de var veldig, veldig usikre i den perioden om han egentlig burde ha gjort noe annet enn å gå i Tour de Ski. Og så er det at Tour de Ski er det flotteste arrangementet i sporten. Altså det er mye penger, og det er massevis av publisitet, og langrenn trenger jo all mulig internasjonal publisitet. Så for all del, man skal gå Tour de Ski. Hva tenker du om det som langrennsløper? Nei, det er jo et dilemma man må stille seg, og jeg tror så lenge at man velger å gå Tour de Ski, så er det i hvert fall ikke noen unnskyldning. Men det er jo, vi har ikke så, vi trener mye. Det er mange timer med kjedelig trening, og det er konkurranse vi trener for, så jeg tror det er inspirerende og viktig å gå konkurranser, og så tror jeg også man må se gevinsten i hvor god trening det er faktisk å konkurrere. Og Heidi Weng, hun ryker altså ut av stafettlaget, innkommer Astrid Urinholt Jacobsen. Og Heidi Weng er jo en som har gjort det veldig bra før OL, men ikke har vært i nærheten av en pallplassering under olympiske mesterskap i år. Hva er det som har skjedd der? Ja, det lurer nok hun og lederne på. Og samtidig så vet de at de har vært rykende uenige om konkurranseprogrammet hennes. Hun har ønsket å gå massevis av konkurranser, mens de har ønsket at hun skal ta det litt mer med ro og forberede seg til OL. Så trodde de rett før OL at det hadde gått bra likevel. Hun hadde fine rapporter fra treningene der nede, men det har jo så visst ikke gått bra. Altså det er jo sensasjonelt svagt av den som leder verdenscupen med de plasseringene hun har i løyper som egentlig burde vært helt ordentlig for henne, sånn som jeg ser det i hvert fall. Så dette er en stor negativ nyhet for norsk jentelagrenn. Og så får vi se da. Altså Astrid Urinholt Jacobsen har jo vært ordentlig bra i en par mesterskap, så det kan godt være at det funker på den måten dette laget er satt opp. Og kanskje på den gode siden får hun sin første OL-medalje. Ja, det er jo så, holdt jeg på å si. Det viktigste er jo at vi får et best mulig lag. Og normalt sett så ville jo et best mulig lag vært med den som leder verdenscupen, og til og med leder ganske klart, så det er snålt. Vi må snakke litt om våre OL-debutanter, for både Ragnhild Haga, Simen Hegstad Krüger og Johannes Høsflo Klæbo har alle stukket av med gull. Er det et generasjonsskifte vi ser her i norsk langrenn? Ja, det er det ingen tvil om. Jeg kan i hvert fall innlede i forhold til at det er en noenlunde ung løper som sitter der, men det er klart det kommer en generasjon som har fått forberedt seg eller vokst inn i moderne langrenn på en annen måte enn de som er litt eldre. Altså dere har sett at dette er blitt en stadionidrett og begynt å lære dere teknikker som passer de løypene som nå er. Og det ser vi at dere bruker kortere tid på å slå igjennom og kommer med høyere fart. Så det er kjempespennende, og så er det jo ordentlig gøy at mange av de som kommer er norske løpere. Hva tenker du om fremtiden for norsk langrenn, du som er inne i det? Nei, man ser jo at hele tiden det kommer unge løpere som går utrolig fort, og det er nesten som man
jeg som er 25 år begynner å kikke litt rundt og se liksom at her er det noen som løser det, og det er veldig godt, og det viser at det gror godt, og vi ser jo ikke minst bredden på hvor mange som går når det er en Norgescup-runde for junior. Det er for mange gode, nesten? Det er mange, og så er det ikke minst moro å se at det varierer litt i toppen da. Ja, det tror jeg er positivt, og at det ikke er de samme som vinner helt av. Det viser kanskje at vi har mange på et bra nivå som er på vei opp, og det er ikke minst veldig stor interesse for langrenn i Norge. En av de noe mer ukjente OL-øvelsene er blant annet skeleton, og i år så har vi en norsk deltaker med, Alexander Henning Hansen, som i natt havnet på en 20. plass. Og skeleton, det er altså en idrett der man skal kjøre fortest mulig ned en bane på en kjelke, og farten kan komme opp i hele 140 km i timen. Og vi tok oss en tur for å se på når Norges beste kvinnelige skeleton-kjører tok seg en tur. Jeg er sjelden redd, men det er baner jeg har mer respekt for enn andre. Man blir der litt mer nervøs og sånt. Det er jo folk som dør av å gå på fortøy også. Altså, sjansene er jo veldig små, så det er på en måte en sjanse jeg er villig til å ta. Mitt navn er Elise Nilseng Barben. Jeg er 21 år veldig snart, og så driver jeg med skeleton. Norgesmester i junior- og seniorklassen. I tillegg så har jeg 16. plass i junior-VM og flere topp 20 internasjonalt. Neste OL, og håper å bli med der. Hvis jeg klarer å være en medaljekandidat også, så har jeg nådd målene. Nei, jeg vil jo helst ha gull da, men ja, jeg tør ikke å si det. Det var altså Norges beste kvinnelige skeleton-kjører, og vår utøver der hadde håpet på en topp 10-plassering, men havnet altså på en 20. plass. Nå er du her, Morten Pedersen. Velkommen til deg. Takk for det. Og takk til Esten og Seter. Morten, i dag har det vært mye snakk om takknemlighet og forventninger, for det var store forventninger til nattens Super-G etter de store prestasjonene i går. Og Norge fikk da altså ikke sitt femte strake Super-G-gull, men vi fikk bronse med Kjetil Jansrud, og Aksel Lund Svindal kom på en femte plass. Jeg vil trekke frem det Kjetil Jansrud selv sa etter denne bronsemedaljen. Vi skal være glad for de medaljene vi får. Det er viktig for oss at vi ikke fremstår som bortskjemte. Det er en takknemlighet rundt det, ikke en forventning. Og at man ikke skal komme inn i en situasjon hvor man selv mener at man fortjener gull eller en medalje. Og du, Morten, er veldig enig i dette, for du skrev i dag følgende kommentar. At Kjetil Jansrud er den eneste som kan tillate seg å henge litt med hodet etter tredjeplassen i Super-G. Alle vi andre må skamme oss om vi ikke evner å verdsette prestasjonen. Det er å vinne medalje i OL. Og kan du utdype dette enda litt mer? Nei, jeg mener akkurat det jeg skriver, at en OL-medalje uavhengig av valør henger ekstremt høyt. Det synes jeg vi må ta inn over oss. Altså, Norge har blitt stadig, vi blir stadig bedre idrett, så vi krever stadig mer, vi vinner stadig flere medaljer. Men
i en idrett som alpint, og spesielt i fartsøvelsene, så er det så marginalt. Det er hundredeler vi snakker om, det er detaljer som avgjør. Og i natt så mener jeg at de som slo Kjetil da han var i mål, så følte jeg meg ganske sikker på, spesielt etter da Aksel Lund Svindal var i mål og var 31 hundredeler bak, så følte jeg meg rimelig sikker på at det løpet holdt til gull. Så hørte jeg plutselig hva Kjetil Jansrud sa selv, at han hadde gjort et par feil som han som nesten var umulig å se. Nei, men jeg sier du kjører på ski over 100 km i timen. Du har en time på deg til å gå gjennom løypa. Det er ikke så mye utfor at du har treningsomganger. Du må velge en linje. Der skal jeg kjøre. Det er ikke alle slag og humper og kuler du får med deg. Så noen ganger så blir du slått ut av posisjon. Du bommer litt på linja, og så taper du noen hundredeler, noen tiendeler. Da er det en fordel, tror jeg, eller er jeg ganske sikker på, at de gutta som sto igjen på start og kjørte etter to av verdens beste fartskjørere, Aksel Lund Svindal og Kjetil Jansrud, hadde en fordel av å se de feilene de gjorde på TV. Og derfor så mener jeg at, men sånn er det, det er ikke fellesstart i alpint, det hadde vel sikkert vært jævlig gøy, men sånn er det, du kjører en og en, og denne gangen så gikk det ikke for Kjetil Jansrud. Han er verdens beste super-G-kjører, uten tvil, og derfor sier jeg at han konkurrerer bare egentlig for gullet. Så derfor er det greit at han er skuffet. Han vet hva han gjorde feil og hva han kunne gjort bedre, men alle vi andre må bare være veldig glad for at vi vant enda en medalje i alpint. Han skriver jo også, eller sier også til vår reporter, at det er en ganske fin linje mellom å være ambisiøs og at man plutselig blir så kvalm at man ikke er superfornøyd med en medalje. Ja, og akkurat og det viser en massiv ydmykhet, og det viser hvilken gode oppdragelse norske alpinister har. Altså det norske alpineventyret startet med Ole Kristian Furuseths seier i Japan i våren 1989, og frem til i dag så har spesielt norske herrealpinister bygd stein på stein på stein. De nye gutta kommer inn nærmest til, jeg holder på å si, et dekket bord av kompetanse. Det er selv om det er en individuell idrett, så kjører alle på lag. De lærer av hverandre, de trener sammen som et lag, og så konkurrerer de en og en når de står på startstreken. Men det er den ekstreme kompetansen som ligger i Alpin-Norge og på Olympiatoppen som gjør at vi stadig utvikler oss og flytter grenser. Martin, synes du vi kan bli litt bortskjemt av og til med håp om gull eller sølv eller bronse? Vi må huske på at vi er et lite land da, som sikkert forventer mye, men jeg tror kanskje at det er kanskje en av grunnene til at vi blir såpass gode da, at utøverne som kommer fra Norge blir kanskje litt ekstra tøffe i skallen da, fordi at de vet det forventes mye, og vi er jo blitt litt sånn at hvis du vinner en, så er ikke det godt nok, vi teller antall du klarer å vinne. Men jeg tror at det er litt skummelt å bli for opptatt av å telle medaljer, og men at det også er en styrke for de norske utøverne, at vi er såpass tøffe på det. Ja, men alpin skisport kontra langrenn er jo nærmest et paradoks, altså fordi langrenn er den norske nasjonalidretten, der har vi alltid vært gode. I alpin så hadde vi noen gode, ja, gjennom 70 år, eller fra tilbake på 50-tallet, og gjennom 70-80-tallet noen enkeltutøvere som slo til i noen forren, og så plutselig skjedde det rundt 89 og gjennom 90-tallet. Og det er jo egentlig mot alle forutsetninger, for vi har jo knapt ordentlig skibakker i Norge, hvis du sammenligner oss med fjell i Østerrike, Schweiz, Italia, Amerika, Kanada og så videre. Så alpinsporten er egentlig blitt god på tross av hvilke forutsetninger vi har, men det skyldes den revolusjonen og den ekstreme kompetansen som ble utviklet på 90-tallet gjennom noen få mennesker som skjønte at dette her var mulig, noen ekstremt gode idrettsutøvere som la alltid det, og som var villige til å dele og lære av hverandre, og så har den kompetansen blitt liggende. Og så ser du nå på TV-sendinger rundt omkring at alle de som en gang var gode, de er fortsatt med i miljøet, snakker varmt om det, bryr seg og fortsetter å dele av sin kompetanse, og derfor så er denne her idretten i stadig utvikling, fordi at de nye som kommer inn, kommer ikke bare inn med en godhet og en arroganse, men de er også ekstremt ydmyke i forhold til det som har vært, og derfor klarer de å flytte grenser.
Det er sånn som Esten Oetsæter skrev en kommentar om også nå, det at Norge har kommet fra nesten ingenting til å stå igjen som verdens nest beste alpinasjon. Og da tenker jeg, hva sier det om norsk vinteridrett? Altså vi har dominert langrenn, kan man si, og nå er vi altså nest best i verden i alpint. Ja, det sier veldig mye om det som skjer i Olympiatoppen, men det sier også veldig mye om utøverne, som jeg sier, som er individuelle utøvere, men som sammen i all den tida de ikke konkurrerer, jobber som et lag og lærer av hverandre. Jeg tror det er en veldig unik greie for den norske modellen. Så ja, det er oppsiktsvekkende, og jeg husker på 90-tallet da vi var midt i alpinrevolusjonen, hvor norske løpere hele tiden ble beskyldt for å dope seg, for det var ingen som skjønte egentlig hva vi drev med, utover at vi stadig flyttet grenser, og at det kom flere og flere som var gode. Østerrikerne skjønte det ikke, italienerne skjønte det ikke, sveitserne skjønte det ikke, men i dag skjønner de det, og i dag ser man faktisk til Norge. Tusen takk til deg, Morten Pedersen, og tusen takk til deg, Martin Nyenge. Nesten en uke etter OL-start så sitter vi altså med en medaljefangst på hele 6 gull, 8 sølv og 5 bronse. Vi skal ha sending også i helgen, og i morgen så er vi tilbake med mer.